Hopp. Det noe rart med hopp. Nesten irriterende. Nesten selvmotsigende. For selv om hopp et bra ord, en bra ting, er det samtidig noe merkelig. Det utenfor deg. Er du med? Håpet kommer utenifra med retning deg. Kanskje er hoppet langt borte, du bare skimter det. Kanskje hoppet nærme, du kan se det tydelig. Det er egentlig dette som gjør håp til håp. At det ikke kommer fra deg selv. Hvis du har alt, trenger du ikke håp. Så, hvem er håpløs? De som har alt i seg selv. De som ikke har mer enn seg selv. Men du strekker deg etter et håp. Du tror ikke at du er som Gud, heller ikke i ditt eget liv. Bare i håp til Gud vær stille, min sjel, for fra ham kommer mitt håp. Guds håp kommer utenifra til deg og vil inn i livet ditt.